Jeg er glad vi hever oss over det humornivået på Utfor Hage, altså. Ja, det var kanskje litt ambisjøst. Du, det litt morsomt at Thomas skal slakte Burnout, forresten. Ja. Siden både Dagblad og VG er femmer og veldig fornøyd. Det kan du jo få så vidt, hvis du skal snakke med han. Ja, i dag i klikk, Thomas slakter Burnout. Yes! Thomas har det med å gi... Ja, en kritisk... Ja, kritisk. Han en veldig god og kritisk anmelder. Ja, det helt riktig. Og det var også Burnout Paradise, bare en av tingene vi skal få se i klikk. Hva du har gjort nå? Har du begynt? Vi har begynt. Han begynt? Ja. Ok. Per har begynt. Per snappet opp dem en gang. Hvis Per har begynt, så Pers ord er lov. Ja. Ja, så det greit det. Jeg heter Martin Sivertsen, jeg kommer fra itavisen.no. Jeg heter Øyvind Intsa, kommer fra dings.no. Yes. Vi har... And we've got a great show for you tonight. Ja, alt foregår på engelsk. Martin skal snakke på engelsk, jeg skal snakke på veldig spesiell jærdialekt. Foruten spillanmeldelse så skal vi til Tandberg. Ja, eller Tandberg som de med gammel treradio og lydbånd og gamle Tandberg-produkt kjenner best som. Norske Tandberg jo et veldig stort selskap. Ja, og har... Svært internasjonalt inn videokonferansing og sånt, og de har masse kul teknologi som vi skal tenke å ta en titt. De holder til her i Oslo, så vi tar turen dit for å se hvordan de har det, og for å teste ut litt av, ja, litt av de tøffe løsningene deres, rett og slett. Ja. Men de har da sluttet, og de lager ikke så veldig mye hi-fi, eller stereo, eller TV, eller... De er vel helt uttalt, egentlig. Ja. Det er bare krig. Og så har de liksom... Det er litt sånn forvirring også, for det er et annet selskap som heter Tandberg Storage, eller noe sånt, som gjør det veldig dårlig. Ja, nettopp. Det er derfor vi har skilt ut som et eget selskap. Ja. Men også den koblingen der, det er nesten... Jeg tror ikke det er noen kobling der lenger i hele tatt, egentlig. Så vi skal få litt klarhet i det der også. Fint, det samler vi, nemlig. Det skal vi. Med det sagt... takk for alle kommentarer og innspill og sånn fra dere som ser på oss. Ja. Tips@klikktv.no. Og jeg er kanskje litt skuffet over feedbackene til siste episode. Ja, du etterlyste blant annet T-skjorte. Altså det krever faktisk ganske mye av mental anstrengelse å finne nye T-skjorter hver gang. Denne har jeg hatt på meg før. Ja. Du har ikke hatt på den som måler størrelsen før. Jeg vet ikke, jeg husker ikke. Nei, jeg tror ikke det. Men uansett, men vi fikk noen litt pussige tilbud da. Jeg hadde jo, altså av våre drøyt 2 millioner seere, ja, så jeg håper at noen av dem kunne liksom følt opp oppfordringen med å faktisk sende inn en t-skjorte. Ja. Det var ingen som har gjort. Så nei. Derimot så noen som misforstod sendte inn mail om t-skjorte. Ja, og det går selvfølgelig an å printe ut og stifte sammen og ta på seg, ja, men det blir liksom ikke helt det samme da. Og så har jeg fått tilbud fra Bård om å låne en t-skjorte. Ja, men det hadde du sagt veldig tøff, t-skjorte. Han har kjøpt meg denne, og så har han en link til, skal jeg se, til ThinkGeek. Ja. Jeg må innrømme at jeg har stiklet på en t-skjorte her før, så er det mulig at vi faktisk kommer til å kjøpe den. Den er jo også, det er den ultimate nerde t-skjorta. Ja. Det er Wi-Fi. Wi-Fi signal status. Ja. Som også, så vidt jeg skjønner, så er det en sånn skjorte som rett og slett... Den indikerer signalstyrken på trådløse nettverk i nærheten. Ja. Så hvis du har ønsket om å ikke fremstå som geek, så er det der absolutt den skjorta du skal kjøpe sist. Ja. men jeg lurer på hvordan vasker du en sånn skjorta, så du må ta ut innmaten. Nei, jeg har et par kommentarer til det faktisk, ja, for jeg har en kompis som har en tilsvarende lillebroren til en t-skjort der. Ja. Som er en sånn Equalizer t-shirt, som også er på geek. Stemmer, den har jeg sett bilder av. Som slår ut på lyd. Ja. Og der er det en litt sånn batteri... pakke, ja, som henger og slenger ned ved belteregionen et eller annet sted, og den må du da selvfølgelig ta av og så vaske den. Så på varme sommerdager så må du springe rundt med en batteripakke i lomma, mens du da t-skjorter gir utslag på trafikkstøy. Ja. Ja. Og da, hvis du har batterier, den går nemlig på 3 batterier, sånne AAA-batterier, så det er liksom... Det er kanskje en grunn til at disse t-skjortene aldri har tatt skikkelig av og blitt, ja, folket i. Det tror kanskje en batteripakke. Men det koster bare 30 dollar da, det er jo ikke så mye i dagens... Nei, det er under 12-grense. Det er rundt 12-grense i dagens kortering. USA er jo snart konkurs, så det gjelder å handle mens en fortsatt kan. Før de flytter all virksomheten sin til Irak. En annen kommentar til det her er jo selvfølgelig at den er litt utdatert. Ja, den støtter jo ikke alle... Den støtter 211 B og G. Ikke en. Ikke en, så... Nei. Så takk for tilbud om å låne t-skjorta. Hvis du legger den en selvfrankert konflutt, så kan vi bidra med litt svette. Og vaske den på 90 grader kanskje, ja, før du sender. Så da får du ikke inn wifi lenger, da får du bare inn ethernet-kabler.
størrelsen I XL, så burde det passe fint, ja. Ja, da får du en ja, glem det. Det var en dårlig vits. Og Stian sendte også link til våre egne t-skjorter. Det vil si, vi har jo noe som heter IT-Vesen Gamer. Ja. Et lite men aktivt community som driver med sånn online gaming. Ja. Klana og Battlefield og Counter-Strike og så videre. Ja. Som har alle de t-skjortene her velget mellom. Ja, det jo en det veldig mange fine farger da. Kjempeflott. Jeg burde jo strengt at med Men I stedet for å sende meg en t-skjorte, så var det selvfølgelig lov for om at jeg skulle kjøpe meg en der. Ja, da, altså, problemet ikke å kjøpe, det klarer vi faktisk, ja, det klarer vi fint. Vi vil ha free stuff, ikke sant? Ja, gratis. Men vi må bare innse at vi ikke... Hva skjedde med ordet gratis? Har det ja. Mistet sin... Men skal vi... Egentlig er det jo vi som burde ha IT-avisen, som burde ha gitt gamerfolka gratis t-skjorta. Det jo den fløe saken her, egentlig, som vi ikke har klart faktisk. Å restere gjort. Det faktisk en veldig god anbefaling. Anbefaling. Nytt ord, yes. Her hvor de gamer-t-skjortene ligger, det en sted som heter Spreadshirt. Ja. Det en veldig, det en skikkelig kul tjeneste for å lage, designe dine egne t-skjorter. Ja. Og I tillegg til at du designer t-skjortene dine, de har masse kule grensesnitt for liksom å, du bør helst lage et design I Illustrator eller noe sånt da. Og det ligger ikke ute ferdig template og sånt. Jo, det gjør også det, sånn. Ja, det ligger masse ferdig template, ja. Masse alt fra vanlige t-skjorter til hettegensere og andre plagg liksom. Og du setter sammen, og så når du har gjort det, så kan du lage din egen nettbutikk. Du kan det, ja. Det har de gjort her, og det har kanskje ikke har fått mest mulig ut av designet av selve nettbutikken her, men du kan så lage din egen Spreadshirt-nettbutikk, hvor du selger bare de produktene du vil selge der. For eksempel ting du har designet selv, da. Ja, nettopp. Og så... Men hvor mye betaler du da til de som står bak selve designprosessen? Ja, de får en andel av salget. Ja, nå husker jeg ikke hva den andelen men så får du selvfølgelig resten av pengene. Ja. Så jeg tror det skal litt til før du kan liksom gjøre det her til en sånn skikkelig sånn penge da må du treffe inn av tida men til å liksom til å få lagd sine egne t-skjorter for klubben din, eller sånn som gamer har gjort her veldig, ja. Jeg har prøvd den tjenesten her, den veldig, veldig bra og den I utvikling den oppdateres jævnlig og Det veldig smart, akkurat det der med design og egne t-skjorter har jo vært, jeg vet ikke om jeg kaller den farsort, men jeg husker enda jeg møtte opp på en kvadratkjøpesenter I Sandnes for 15 år siden med platecover og fikk lagt eget t-skjorter. Det veldig morsomt å få det gjort, altså. Og den holdt I 10 år, holdt den kanskje. Det var så. Ser fantastisk ut. Jeg solgte ingen av den da, men jeg fikk brukt dem jo selv. Ja, ikke sant? Du får da I hvert fall noen t-skjorter selv. Nettopp. For noen hundrelapper. Ja. Yeah. Ja. Skal vi bryte opp praten litt og sette over til Marinovski, kanskje? Eller skal vi sette over til Tannberg? Vi tar Tannberg først, og Tannberg så tar vi først. Spillstoffet til slutt. Den greit. Over til Tannberg. Yes. Da skal vi inn på Tannberg, det på Lysaker I Oslo, og se hva de holder på med her. Så bli med. Det startet jo på 30-tallet da, med Tannberg Radio, som enkelte kjenner, og noen kanskje har en liten radio på hytta også, til bestefar. Men det som skjedde at på like før 90-tallet, så ble Tannberg Telekom etablert da. Og det en av, det vel fem selskap som har Tannberg-navnet I seg, sånn at vi har jo Tannberg Storage, Tannberg Data, Tannberg Televisjon, men det egentlig separate selskap. Så Tannberg Telekom vel det egentlig selskapet, det eneste selskapet som kan hete bare Tannberg da, som driver med videoløsninger. Hvor mange dere? Nå vi snart 1200 mennesker. De siste årene så har vi hatt en vekst på 30-40% I antall hoder hvert eneste år. Så det har vært en formidabel fart fremover I siste. Med så mange ansatte så bør dere jo ha ganske mange kunder. Kan du nevne noen av de største kundene og hvor stort omfanget liksom av det dere helt på med? Ja, vi har jo, som sagt, vi en global organisasjon. Vi leverer veldig mye utstyr til det offentlige USA. De en stor kunde av oss. Likedan så har vi selskap som Volkswagen, de en stor kunde, Vodafone for eksempel en stor kunde. Så det alt fra guttene I gata helt opp til noen av de største finansinstitusjonene I verden. Så har dere, har jeg hørt, Tannberg-utstyr inn i det ovale kontoret I Hvite Hus også? Det stemmer det, at vi leverer til noen av verdenstoppene, så de har... Da viste oss den tilliten at og ser det at utstyret vårt bra nok til å snakke sammen på ganske høyt nivå da.
Kan vi stikke og se på noe utstyr her? Ja, det kommer godt. Hva sier du? Jeg har la meg gjette at det her 8000-modellen. Det helt riktig, jeg har godt observert. Ja. Det skarp. Ja. Så da det bare vanlig søking, ikke sant, som folk vant med på mobiltelefon. Så hvis jeg vil ringe opp en som heter for Anne, så er det bare å trykke inn annen. Så vil jeg gå gjennom boka, og så får jeg opp en del treffer. La oss prøve å ringe Anne Orve, trykke på grønn knapp. Og da ringer det. Og da har vi jo lagt en sånn ringelyd, ikke sant, sånn folk har forholdt seg til, sånn at... Her har vi Anne. Hallo! Hei! Ser du oss nå, eller? Nei. Nei. Jeg tror du har sovet inn litt langt bak. Vi kan gjøre en liten vri, og så zoomer vi litt ut sånn. Her står vi. Der er vi. Det er ikke dårlig. Det ser ut som Anna har litt dårligere kamera enn vi har. Hun er sett på et personlig system, så det er en enskjermsløsning med et innebygd kamera som er mindre størrelse og en del rimeligere løsning. Men igjen, styrken ligger i at du kan nå hvem som helst. Anne kunne ha suttet i Hongkong eller vært på hjemmekontor. Nå setter jeg per i dag på andre siden av veggen her. men til og med det fungerer, altså. Ja, supert. Ja, tusen takk. På samme måte som vi ringer, så trykker vi på rød knapp, og så legger vi på. Så enkelt er det. Vi har faktisk folk i 40 land, og vi har leveret varer og tjenester i over 90 land. Så vi er en sterk global organisasjon med hovedkontor da, her på Lysaker i Oslo og i New York. Så da har vi tatt en tipp på det som heter Tandberg 8000, som er et system for større møterom. Typisk 10-15 mennesker. Videre nedover i porteføljen så har vi 6000 og 3000. Og den store vi så på 8000, 6000, 3000 er en måte jeg indikerer priserne. Den koster 8000 cirka, den utover, tenker jeg. Her er rundt 6. Så... Ja, selvfølgelig lire. Ja. Så prisen er ikke noe å snakke om. Også. Du får det du betaler for, det som alltid. Så Tandberg er kjent for god teknologi og høy kvalitet. Sånn at pris er sjelden noe tema, sånn sett. Det betyr at det er veldig dyrt. Det betyr at... Altså, når det er en verden her, så er det bedriftene spørre hvor mye det koster når de kommer til dere. Ja. For til sammenligning, så, som jeg nevnte Vodafone som et eksempel i sted, innen ett år så hadde de tjent inn, spart inn det de har investert i video fra oss. Sånn at når man ser på den måten, så er video grisebillig. Det vi ser her er de forskjellige nettverksinnstillingene. Så som dere ser, så er her system som kan kjøre både over ISDN og IP. Det typiske skiftet nå er at vi beveger oss mot IP. Da. Så systemet har innbygd full automatikk for å tilpasse best mulig oppløsning og bilde i forhold til den bandbredden som er tilgjengelig. Da. Så det siste som er tilgjengelig nå er H264 og for videokomprimering. For lydkomprimering så har vi AAC-LD. Etter hvert som de blir vant med å bruke video og sånt, så tenker de, eller opplever de at shit, det har ikke vært så tullet å ha hatt en på min egen pult også. Nå kunne jeg plukke opp fjernkontrollen og ringt noen når jeg har noe litt mer sånn ad hoc, ikke sånn møtestil da. Og da har vi hovedsakelig tre forskjellige produkter som er beregnet på personlig bruk da, på pulten. Ja, Anne som vi pratet med i sted, så trapp på andre siden av veien. Ja, hei, hei. Der ser du lille kameraet ditt også, ja. Vi kanskje burde ryddet opp litt her nå da. Nei, da, det trenger vi ikke. Altså, kan vi godt ha tatt en titt på det vi kaller for vertikalprodukt. Det jeg har et til å vise meg om da, er et sånn trådløst kamera. Så typisk et eksempel da. La oss nå late som at det er en liten sånn teknonerd som skal lage noen elektriske komponenter. Noe sånn. Det er morsomt. Så måten dette typisk vil bli brukt på da, er at vi har en som opererer kamera, og så har vi en som sitter foran videosystemet og snakker med ekspertene som har litt input. Jeg kan også ringe legen min selvfølgelig og foreta blindtarmoperasjon på deg selv og sånn med veiledning over telefonen. Ja, hvis du er skikkelig nød, så er det en mulighet. Men når du først snakker om lege og sånn, så kan jeg vise deg en løsning for helsesektoren. Ja. Den står faktisk rett ved siden av oss her sånn. Hvis jeg da setter det her kamera på hånda mi, så er vi i stand til å få ganske detaljert bilde. Det ser ikke pent ut, men
Du kan jo da filme den her knappen her, som stillbildeknappen. Og vips, så har du da bakgrunnsbildet til PC-en din. Det så langt teknologien har kommet. Et tastetrykk, så kjenner du under huden på folk. Det ikke dårlig. Og litt ekkert. Ja. Greit. Atomkofferten til Tandberg. Det atomkofferten, ja. Så jeg skal bare hente fram nøkkelen og pinkoden og irisleseren. Men ja, akkurat denne versjonen har da to knapper som du presser inn her. Og så får du faktisk åpne den. Akkurat denne boksen har faktisk vært på Basecamp på Mount Everest. Der den da brukt for å ringe inn til legen og spør om at det har vært dårlig tegn når fingrene var helt blå og sånt. Så det er veldig utstrakt bruk. Er det dårlig tegn når fingeren min har ramlet av? Ja. Ja, ikke sant? Det er en stil der, ja. Greit. Ja. Du snakket jo oss da om hvis du nå har en skjerm fra før. Ja. Kan ikke jeg bare koble noe greier på den? Ja. Svaret da, ja, det kan du. Så det den boksen der, og igjen, Tandberg sitt holdekamera. Og da kan du da koble på det du har av display-enhet. Det kan jo være en skjerm med projektoren og sånt. Hvordan håndteres lyden her? Er det også montert kamera og retningskamera oppi der? Nei, retningsmikrofon oppi der? Eller er det noe annet at du sitter med noen mikrofon? Du sitter jo ofte ganske langt unna skjermen. Ja. Nei, der har vi jo forskjellige løsninger, men det som kommer med systemet er igjen en tredjepart som driver på med mikrofonteknologi. For dem som er litt musikalsk, så er det mulig de kjenner det. Jeg vet at den her blir faktisk brukt ofte som mikrofon i bassrommet på slagversk og sånt nå, fordi at det er en hyre god mikrofon. Audio-teknika er de som leverer mikrofonene våre. I tillegg til det så har jo, kan du si, kodeken, ekokanslering og lydprosessering som gjør at, sånn at du slipper den typiske problemen som kan oppstå da. Du slipper feedback og... Ja, akkurat. Skal vi ta en tipp på det hotteste som finnes per dag innenfor visuell kommunikasjon? Vil du bli med på det? Ja, det er telepresence. Det er telepresence, ja. Eller telepresence, som det heter det på Nordpindelag. Ja. Ja, nå er jeg spent. Ja, la oss gå og ta en titt. Nå skal vi ringe London. Ja, la oss gjøre det. Da trykker jeg på grønn knapp. De fleste er i stand til å gjøre det, så jeg gjør sånn. Og da vil vi igjen høre at systemet ringer. Og olala, så er vi oppe og står. Så det er bare å bruke fantasien og se for seg at det sitter 6 stykker her. Det er helt riktig, det er helt riktig. La oss sette oss ned, så har jeg han i stand til å se Oslo. Hey, Eric. Good morning from London. Good to see you. How's London today? Cold, raining, miserable, but I got a smile. You always have, Eric, so that's a good thing. Sånn at det koker egentlig ned til 5 knapper som du trenger å forordne deg til da. Du har muligheten til å ta med deg 2 PC-er, som du da kobler med vanlig VGA-kabel eller sånn. Og for å aktivere den, så bruker du det panelet. Så hvis du vil trykke på den knappen der sånn. PC-right. PC-right. Der har du den der. Da vil du se at den da aktiverer den inputen, og så får vi da min PC på nederste skjerm. Og igjen, i London ser også det samme. Han ser akkurat det samme. Jeg har også merket at han hadde liksom forventet at når jeg på sånn så opptatt, så kommer han til å se rett i kamera og rett i skjermen. Det så nesten ut som han så bort på deg der hvor du satt. Det er helt riktig. Det er sånn det skal fungere. Det er det som er naturlig. Så du ser på dem du snakker med, og du vil oppleve øyekontakt. I tillegg til det så har vi også 3 mikrofoner her sånn, som hjelper oss å bygge en retningsbestemt lyd. En annen ting som er en opsjon med det systemet er et takmontert kamera. Det den gjør er at den sender bare en lysstråle ned på bordet, sånn at du ser hvor hen du skal plassere det, den tingen du skal dele. Så hvis jeg blir lei av, synes jeg blir litt kjedelig, så gir jeg det subtile signalet? Ja, veldig, ja. Veldig diskret. En annen ting som jeg bare kjapt har lyst til å vise når vi nå sitter i telepresence mode, en ting som er viktig for oss er at vi fortsatt kan snakke med annet videosystem. Det trenger ikke være Tandberg, det virker som et videosystem. Vi kan jo prøve Anne, for eksempel. Ja. Ja. Så hvis jeg trykker på den, og så på grønn knapp, så vil vi høre at det ringer, og da bevarer vi telepresence-moden her, mens vi setter opp samtalen, så vi trenger ikke å ta ned samtalen og løfte den opp igjen på nytt. Vi bare on the fly henter inn flere deltakere. Så, hei! Der har vi Anne igjen. Hei igjen! Hallo! Hei, hei! Du ser både oss og London, er det sånn å forstå? Ja, så jeg ser de 4 setene i midten på hvert sted. Og så på den viewen jeg har nå, så kan jeg også se meg selv.
Takk skal du ha, Anne. Da ser vi farvel så langt. Did you want to have a go at the other far end side as well, Eric? All the way over there? Yes. You get to it. Get to it. Morning gymnastics. This is the most exercise I've had in a week. Yeah, no. And as you can see, my voice is now coming from the side. Yeah. Den fanget opp. Ja, veldig godt. Yeah, I believe just last year we started shipping telepresence in April last year. Mm. And just since April we had we run 450 demonstrations. Mm. So there's a huge interest for telepresence, and we quite so often see that this is a door opener for using video as a communication tool. Hvor mange har dere solgt? De tallene blir bedre nå, så vi blir lagt fram veldig snart, så det vil komme en offisiell rapport på det. Men snakker vi titals eller hundretals? Ja, det her jo et high-end system som typisk har litt lengre salgssyklus enn en mindre system. Mm. Men vi ser at når de kommer i gang, så er det snakk om flere titals system for hver enkelt kunde, da. Så det store selskap som er global tilstedeværelse, som da typisk ruller ut i alle teatrene som de opererer med. Bra. Ja. Takk for demoen. Jo, ingen fare. Håper du likte det. Ja, jeg gjør det. Ellers til alle som synes vitsen forrige gang med Combo Breaker var kul. Ja. Så har vi da henvist jo til en side som heter, hva heter den, QDB? Ja, QDB var det vel strengt at .com, yes. Nå har Martin sendt oss en mail med hvor han henviser til den norske varianten av den siden. Ja. Som fokuserer... QDN? Bash. Ikke bash, altså med bash, altså med B-A-S-H. Som i dash? Ja, .car.no. Som også har mye av det samme konseptet, men med å samle da morsomme episoder fra IRC, altså fra chat. Men da fokuserer på norske kvoter først og fremst. Hvis jeg trykker på siste her nå, for eksempel, så den øverste greia her. Thomas skriver, Kjerringa har klart å få MSN-virus-ting to ganger. Ja. Så svarer jeg best, skaffer en ny kjerring. Ja. Sånne morsomheter. Ja. Jeg ser her på både lange og korte samtalefragmenter. Ja, jeg synes kanskje, altså ut fra en sånn kjapp browsing her, så er det kanskje ikke helt samme nivå som på QDN, men er den veldig ny? Eller har den eksistert veldig lenge, vet du det? Nei, den ikke. Nei. Det ser ut som de har klart å bygge seg opp en ganske bra samling, men... Her også, Bluefunk skriver, nummer 12655. Faen, hvorfor var jeg så skeptisk til å bæsje? Jeg glemmer alltid at jeg har VLAN. Det litt sånn inn... Ja, den var meget innfløkt. Ja, det må han si. Han liker ikke å forlate PC-en sin for å gå på do, ikke sant? Men så har han VLAN. Det er IRC-humor på høyt. Ja, absolutt. Og samboer av det kvinnelige kjønn ble skremt landet over, tenker jeg. Og sånne, ja. Ok. Jeg tenkte jeg kunne vise frem en veldig gøy bærbar kontorpult som vi skrev om på Dings her tidligere ute. Jeg vet ikke om du har sett... altså når klikk... kanskje vi skal begynne å bevege oss fritt rundt i lokalet mens vi snakker. Ja. Da har du den bærbare kontorpulten her for de raskere. Jeg har jo den her, jeg. Ja, du har, ja det er nesten samme prinsipp. De har da forenklet ditt prinsipp, Martin. Ja. Og lagt en selemekanisme som gjør at du kan gå rundt med laptopen omtrent som om du har en liten baby, eller ja, det ser vel strengt ut som om du har en liten baby, altså. Men den er veldig billig, den koster under 200 kroner, faktisk uten frakt, så den kommer også under momsgrensen hvis noen har lyst til å prøve. Det er bare en sele som du fester laptopen med. Ikke bare, det er en spesialtilpasset sele, Martin. Det er en sele som du fester laptopen på. Det er helt riktig. Mm. Det er helt riktig. Så jeg gældig var da og kjøpte den. Ja. Jeg tror det har blitt eiendomsmegler, ser det ut som. I USA. Ja. Prøv å selge hus. Og er det Bernhard? Ja, det ligner faktisk litt på Bernhard Steen i profil. Mye kjent folk som har kjøpt. Gamle aller internett-sjefen. Ja, stemmer. Men nyttig, men morsom for all del. Jeg skulle jo teste den. Ja, det er det jeg mener. Man kunne, kunne bare gått rundt lokalet. Kan du kjøpe to sånn da? Så jo, jeg kan bestille den for all del. Jeg setter det på klikk. Setter det på klikk budsjettet. Ja. Per har det. Ja, kult.
snakker okay. jeg med Per. Yes. Det var veldig bra. Ja, vakkert rett og slett. Skal vi sette over til Thomas Marinovski og Burnout Paradise? La oss gjøre det. Greia med Burnout Paradise at det alle liker Burnout. Alle, selvfølgelig. Hvis du ikke liker Burnout, så det noe galt med deg. Ja, men liksom, før så var Burnout et spill som var veldig fokusert på liksom, avgrenset baner. Mm. Veldig klare oppdrag på en måte. Du skal liksom, kjøre fra start til mål. Mm. Og liksom komme først eller knuse så mange motstandere. Her det mer åpent, eller? Ja, altså her har jeg på en måte tatt og liksom, begynt alt fra scratch da. Så jeg har liksom designet en ganske stor åpen by. Hvor du kjører fritt rundt og finner på hvert veikryss så det en ny, et nytt oppdrag. Enten det vanlig race eller road rage hvor du må liksom knuse så mange motstandere. Eller bli jaktet på av andre som prøver å ødelegge deg. Mm. Og så videre og så videre. Så du kjører helt fritt rundt omkring. Finner masse hemmeligheter, masse shortcuts. Så det liksom både utforsking og ja, liksom, rent kan, sånne kjøre... Ja, du kan kjøre fritt rundt og bare tulle masse. Og... Mm. Men så ideen liksom veldig kul da. Det helt åpen struktur og det fungerer slik at det ingen menyer, det ingen loading-skjermer. Mm. Så hvis du vil bytte bil da, for eksempel, så må du faktisk fysisk komme deg til en sånn junkyard. En garasje, eller slett, hvor bilene parkert da. Så du må kjøre dit. So far, so good. Det høres bra ut. Det høres bra ut. Men jeg aner at det noe bak i stemmen din som ja, ikke er helt... Altså, jeg føler at spillet på en måte litt for ambisjøst for sitt eget beste noen ganger. Ja. For eksempel, du kan ikke restarte en race. Så det som skjer da, hvis du går inn på en race da, og liksom kjører mot 7 andre biler, og det jævla lett å på en måte... Du gjør en bommer til starten. Ja, fordi... Ja. Og da må du faktisk kjøre liksom løpe hele veien ut. Og hvis du vil begynne på nytt, så må du kjøre helt tilbake. Fordi når man spiller bilspill, særlig når man kommer litt opp i vanskelighetsgraden, så jo liksom, da det jo ofte at så snart man gjør en feil, så pleier man å begynne på nytt race. Fordi da er det to sekunder som gjør at ikke klarer likevel. Så jeg skjønner måte, prinsippet da, det liksom, vi modig gjort da, at de prøver liksom å fjerne alt med liksom menysystem og loading. Og, fordi altså, det de hevder da, at Criterion, at liksom, hadde vi liksom lagt inn en restart-funksjon, så hadde vi måttet liksom loade. Mm. Så jeg skjønner greia da, men det faktisk veldig plagsomt. Altså, jeg har blitt så sur på det spillet så ofte. Ja, og når det liksom... Det er ikke noen god feeling. Ja, ikke sant? Og så morro også. Altså, det er sånn veldig liksom, prinsippet er kult da, men når du ender opp med at du bare er pist og er på liksom, kaste kontrollen i gulvet, og det er ikke din feil da, det er ikke du som kjører dårlig. Nei. Det er bare liksom, design-feil. Så det liksom en del sånne småting som er irriterende. Og så... Det jeg synes er mest synd da, at i det gamle Burnout-spillet så hadde de jo en sånn crash-modus. Ja. Hvor du... Det var omgjør å skape mest mulig spektakulært crash. Ja, det var sånne kryss da, hvor det var masse biler som kjørte, så måtte du på det strategisk sette opp sånn at du... Det har jeg tatt fikk nå da. Det var liksom det feteste med Burnout-spillet omtrent noensinne. Mm. Så jeg sånn bytta det med Showtime, som du... Der ja. Hva? Så det som er greia, du liksom ruller og sprenger alle bilene som tilfeldigvis måtte være underveis da. Så får du poeng for det. Så jo, det er litt... Hva er det som gjør at du driver og... Nei, du driver og sprenger deg selv på en måte. Så lenge du har boost. Nei. Så... Det så litt pussy ut. Ja, det er litt morsomt. En gang. Nei. Og så er det kjipt. De har tatt ut noe som var dritkult, Crash Mode, og erstattet det med noe som er helt... Så de pengene kan ikke bruke til noen ting? Nei, du kan bare skryte. Hva er det noe online-funksjonalitet der da? Online faktisk det som redder spillet for meg da. Ja. Fordi som alt annet så er online-delen veldig integrert, da, veldig sømmeløs. Så nå ikke jeg på nett her da. Men alt du gjør, du trykker høyre-knappen, og så får du opp en kjapp sånn online-meny. Så kan du bare gå inn her, finne kompiser. Ja. Så fra der du står, så er det plutselig en slags online, nesten et sånn bilbasert MMO
spiller for å møte bare folk som kjører rundt tilfeldig, så kan du utfordre de. Du kan sette opp... Så plutselig kommer det bare noen som det står et navn over... Ja, ja, plutselig så bare møter du folk. Ja, okay. Så kan du for eksempel utfordre om å liksom ta det lengste hoppet, eller liksom rulle mest mulig, eller whatever. Da kan vi gå inn I Road Rage, det som for så vidt for meg det morsomste. Sånn ser det ut da, når du på en måte trykt på to knapper. Og... Ja, nå jeg inne I en mission på en måte. Ja. Ja. Veldig kule, kule effekter da. Det ser veldig bra ut da. Ja. Så nå skal jeg sånn, knuse 9 biler da, det det som målet. Så du har jo takedowns. Ja. Det kjenner vi jo fra tidligere versjoner. Ja. Og det her liksom solid gammeldags burnout moro. Mm. Men liksom for hvert element som kjempegøy, så liksom... Så det et som ikke spesielt gøy. Ja. Så det veldig fancy crash-effekter. Altså, bilene liksom blir skikkelig smadret, og det liksom mye sånn ekte fysikk involvert, da. Så det ikke noe dårlig spill, det bare at de... Jeg føler at de har prøvd litt for hardt, rett og slett. Mm. De har prøvd å redefinere sjangeren så mye at... De har tapt seg litt. At de har mistet litt fokus, virker som. Mm. Men det ute nå, eller straks? Ja, det ute I disse dager. Ute I disse dager, det ligger test allerede ute på IT-avisen. Ja, ja. Burnout Paradise. Både på PS3 og Xbox 360. Testet begge versjonene, de omtrent identiske. Terningkast 4. 4. Ja. Supert. Takk for det, Thomas. Jo, bare hyggelig. Hva sa du at du imponerende intro med? Pianospillingen. Eller du har vel strengt til flygel. Flygelspillingen. Jeg spiller ikke piano, jeg spiller flygel. Det du og Leif Ove. Men det var, Asnes. Hva var det han skrev? Det var en artig... Ja, det var en veldig morsom kommentar på slutten der, med at som om du klarte å spille det som... Der ja. Gjølle. Ja. Greide jo å vise frem, se så flink jeg til å spille piano, uten å se alt for drit har trengt ut. Det skyldes selvfølgelig at Martin hadde vært på do rett før han spilte, så da slapp han det. Ja, det var alltid gå på do før du prøver å vise hvor flink du til å spille piano. Ja, og spesielt du spiller lange bar, Beethoven stykker og sånt, så kan du jo ta det. Du må ofte på do underveis. Årvåkne og durktrevne lærerspillere ville la meg merke at jeg hoppet over det mellompartiet I mål og gikk... Og spilte abridged version. Ja, det var det improvisasjonens frihet. Mm. Ja, så hvis dere spiller... Nei. Nei, ikke send inn videoer da dere spiller Super Mario-teamet på piano. Hvis du da må spille det på trekspill, så kommer vi til å vise det. Da skal vi garantert vise det. Ja, det bankers. Eller på morfars gryte. Det første eller... som sender inn video av trekspill Super Mario... verdensberømt I hele Norge. Ja, det gjør han. Han blir først vist frem, og så blir han verdensberømt. Ja. Så ringer NRK, så ringer TV2. Ja. Det går rett. SS, jeg tror ikke vi har noe med det. Nei. Da skal vi kanskje bare fade ut. Puste ut. Puste vennlig ut. Yes. Og hold pusten til neste gang. To uker. Klikk 23. Vi ses da. Det gjør vi. Hei då. Her skal jeg vise Tore Nese, som nå I dyp kryogenisk søvn.